Am I? Strong too. Yeah. Film og film. Det er jo ikke bare bare. Inntatt plassen som livvakt her på Osensjøen. Spa og resort. Så mange å passe på her I dag, men den yter sitt beste allikevel. Ja, det jo 1, 2, 3, 4 stykker. Det da også 4 stykker I vannet man må passe på. 2 I vannet og 2 ut av vannet. Det jo han som går mest langt ut da. Her kommer svømmeren, klar for dyst. Har du ikke badet enda? Bloggeren Adriana I gang med å dokumentere hverdagslivet her på Osensjøen. Bloggeren Brage også I gang med å filme alt som skjer. Kjør da ut I vannet! Bade. Helt klar for å ikke bade. Det jo ikke alle som like kylling som Raimond. Ja, noen må et ansvar. Det var en berga. Koser oss. Meg. Koses litt her. Valdi har fått skjult seg ned. Det bra det også. Emilia var litt pisset I dag. Tørte ikke å gå ut I ikke heller. Litt pisset jente jeg. Med sånn slappa jente. Sånn sleeping girl. Det en stor tømmerstokk. Rull! Ut I vannet!
Åh, nå var det ikke så kaldt lenger, men hvis du går ned hit, oi, det veldig kaldt. Ja, hva var det jeg sa om å løpe på vei? Nå tar jeg dere! Bestefar! Passe på sekken min. Veldig viktig oppgave. Dette gjør du meget bra. I was knocked down, heard the countdown through the haze in the face of defeat, yeah. I was ruled out with no bailout on my own, all alone, left to bleed out. But I rose up from the ground, just like I was well bound. All the odds were against me, so I picked up the pace and now. Der og slapp av? Nei, det var jo bare det at sykkelen gikk den ene veien, og det gjorde ikke jeg. Dette må skru fast styret, for det sykler så jævlig hardt. Det var også en fin måte å få seg en pause på. Det styret løst. To explode.
klar for første kast, frisbeegolf. 101 meter den veien. Okay. No one ever sees me, I'm losing every battle. No one ever sees me, I'm losing every battle. Can somebody save me, I'm losing every battle. Jeg får ta den her da. Og så ned der da. Ja, vær nærmere nå. Nei, jeg var mye nærmest da. Det var bra. Nice. Vi tar en til da, før vi får fire bort. Frisbeegolf i dag da, men været er ikke helt det samme som i går. Men gjør det best ut av det. Er det plattform eller er det? Jeg tipper det er det. Vi skal dit, ja. Det var. Oh,
kommer oss til hull 7. Jeg regner fortatt litt, men satser på det blir litt bedre. Der I veien. Jeg kastet seg ut I myra, så jeg koset seg litt ut I der. Det deilig. Nei, fy faen! Det var tidenes dårligst, ass. Kastet seg egentlig bare sidelengs. Hva jævlig ramme. No one ever sees me, I'm losing every battle. No one ever sees me, sees me. No one ever sees me, sees me. Gjennomgang av poengkort på hull 9. Nei, hull 10. Ok, hva skal vi nå, Balder? Minigolf! Nå skal vi ned til Mattestua og spille minigolf. Prøve neste. Vi fikk ikke til dette hullet her. Nummer 8 ikke... Det går fint. Du må bare gjøre det riktig. Og det Det var ikke mye riktig, Gabrielsen. Kule. Hahaha.
sees me, I'm losing every battle. Can somebody save me, save me, I'm losing every battle. Frisbeegolferne er ferdig å spille for i dag.